her. I dag skal jeg vise deg hvordan du kan bruke rutenettet eller griden for å få alltid din design litt rett og fint. Om du for eksempel har masse løse tekster som jeg har her, så er det veldig vanskelig å få det veldig helt rett og fint, og med likt mellomrom og sånt. Dette her kan du for eksempel, nå har jeg bare tatt masse ord som jeg har til noe annet, men det kunne for eksempel være sånne her husregler, eller et skilt til noe, eller en meny, eller hva som helst. Så det er veldig bra å kunne linjere det opp, så at det ligger rett og fint. Og da har man en hjelp her oppe, som heter Grid. Jeg har stilt inn min på 10 millimeter, altså 1 centimeter. Og så 10 delninger står det her når jeg skal ta forandre det. Men først av alt så trykker man her, der det står Show Grid. Der får du også se et rutenett. Så skal jeg zoome inn litt, så ser du litt mer hvordan det ser ut. Zoome inn enda litt til kanskje. Og nå har jeg satt at det skal være i mellom hver stor rute, skal det være 1 centimeter, altså 10 millimeter. Og så hadde jeg lagt inn her divisions, altså delninger av hver centimeter, skal være 10, altså 10 ganger 10 millimeter på 1 centimeter. Så du ser altså innen en sånn svart rute, innen denne her svarte ruta her, så har jeg altså 10 ganger 10 millimeter. Det her kan man jo da forandre på. Om man for eksempel vil synes at det holder med en halv centimeters delningen. Så, nå ser du at den svarte ruta her er 1 centimeter, og så har jeg delt den på midten den veien, og delt den på midten den veien. Så en sånn liten rute her nå blir en halv ganger en halv centimeter. Så der kan du stille inn etter hva du behøver, det spørs hvor detaljert du behøver å ha det. Du behøver jo ikke ha noe delning i det hele tatt, du kan bare ta det bort. Så får du bare vanlig 1 ganger 1 centimeter. Til det vi skal bruke nå, så holder du kanskje med det. Eller jeg kan sette den opp til 2 forresten, jeg vil ha en halve også. Og så har du noen ting som heter Snap to Grid. Det betyr altså at det du legger på her, det liksom låses til rutene. Men nå først skal jeg bare ta Show Grid. Og så har du 2 forskjellige versjoner her. Du har en vanlig square, altså en sånn som det ser ut nå. Trykker du på isometric, så får du rutene andre veien. Dette her er bra når man for eksempel skal tegne perspektiv, eller man vil ha en tekst som ligger denne veien. Og så kan du da velge hvilken farge du vil ha på disse rutene. Om du vil ha blå, eller rød, eller rosa, eller det spørs kanskje hva du skal legge. Skal du legge ut svarte tekster, så kan det kanskje være bra å ha ruter som ikke er svarte, for at det skal synes bedre. Og du kan også blande til en egen farge her, så du får akkurat den fargen du vil. Det her nede, det er linealer. Det er de linealene som ligger her. Om du bare har Basic Edition, det er gratisversjonen, så har du ikke disse her. Men har du Designer eller Business Edition, så er disse med linealene med. Og crosshairs er, det blir som som linjer som henger med på muspekeren. Nå behøver jeg ikke ha disse 2 her. Så. Skal jeg bare ta og zoome ut litt, og så legger vi på en vanlig rutenett. Og så kan du se at vi kan begynne med et ord her for eksempel. Vil jeg legge den akkurat i hjørnet der. Så lille søster under, jeg vil bare legge alle etter hverandre, jeg vil ikke ha dem ved siden av hverandre. Så zoomer vi inn litt mer her. Ser du at det kan være litt vanskelig å få det akkurat der, ikke sant?
på det akkurat i hjørnet der. Og da det denne her er bra å ha, den som heter Snap to Grid. For det som skjer da, at dette her blir nesten som en magnet. Om jeg drar den litt hit eller dit, så følger den hele tiden linjen bortover, ser du? Eller en linje nedover. Så når man bruker den, så legger den seg eksakt i rutene. Ser du? Skal gjøre det i hvert fall. Den her var ikke helt med på det. Det spørs litt på den her. Kan du gjøre det? Man kan ta tak og dra i den her i stedet, om det lettere. Og om den absolutt ikke vil legge seg der du vil at den skal ha det, så går det bare å krysse den av igjen og flytte den manuelt. Og sånn kan man da fortsette. Men da legger alle eksakt i overkant her, med en rute mellom, overkant igjen. Så vet du at det blir eksakt. Jeg ser om denne ville med. Vil du være med der? Nei. Det ikke alltid får det akkurat sånn. Det spørs litt på teksten, tror jeg. Men du har i hvert fall så du kan har noen ting å gå etter. Eller om du nå kanskje vil ha det en halv rute lenger bort, så det bare å gjøre det. For eksempel vil ha at det forskyves en halv på hver. Det uansett veldig, veldig mye lettere når man har litt linjer å gå etter. Og om du skal tegne noen ting, tegne for eksempel et hus eller en boks, som jeg har gjort her, så kan du jo bruke så kan du bruke begge disse to her. Da kan du for eksempel begynne med å tegne en firkant her, som da boksen. Fylle litt farge som synes nå. Sånn. Hoppe. Så flytt litt på den. Og så kan du ta en firkant til. Legge på den. Og fylle den også med farger. Så blir den avbarkert. Så. Og så kan du veksle over til den her isometrik. Og så kan du fortsette å tegne det ut derifra. Så nå kan du da enten, om du nå skulle ville legge den et litt åpent lokk kanskje. Sånn. Kan du se at du får den etter linjene her. Hadde ikke Snap to Grid på den. Så den hjelper meg litt her. Og så kan man, når man skal tegne videre, legge den eksakt i et hjørne. Nei, nå blir det til. Man legger det nedre hjørnet der, i det hjørnet der. Og så kan jeg legge en ut her. Dobbeltklikke på den.
tak i hjørnet, og så dra opp til neste kryss. Og samme her, opp til det krysset der. Hvor ligger den der? Sånn. Kan ta bort den igjen. Så kan vi for eksempel legge til en firkant til. Dobbeltklikke på den. Dra den til hjørnet. Og så kan man da fortsette så følger man bare rutene her. Det var ikke helt eksakt i hjørnet, det ble litt lite klapp nå. Ja. Så enkelt kan man da tegne noen ting som har perspektiv, for eksempel. Så dette her er brukbart til mange forskjellige ting, når man skal tegne noe eget. Så test for å se. Det er bare kryss i, kryss ut. Og så bare veksle mellom disse to her. Det er i stort sett det vi behøver. Ok? Ha det greit.